mente at freden var sikret da kolumbianske myndigheter inngikk en fredsavtale med geriljaorganisasjonen FARC i 2016. Samme år ble daværende president Juan Manuel Santos belønnet med Nobels fredspris for å ha gjort slutt på 50 års borgerkrig. Cirka 13 000 FARC-soldater leverte sine våpen mot at de ble anerkjent som et eget politisk parti. Myndighetene skulle garantere for deres sikkerhet og gradvise integrering i det kolumbianske samfunnet gjennom tilgang til jord, utdanning, helse, likestilling og jobb. For å forstå utvikling etter fredsavtalen må vi se nærmere på årsakene og bakgrunnen for den lange konflikten. Colombia er et av de landene som skårer høyest når det gjelder ujevn fordeling av land og økonomiske ressurser. Dette gir seg utslag i rike jordeiere innen kaffe- og sukkerproduksjonen, og samtidig en stor fattig befolkning. Dette er en av de viktigste forklaringene til det høye konfliktnivået i landet. Geriljaen FARC var en politisk mobilisering for blant annet jordreformer og fordeling av jord, noe som aldri ble iverksatt. FARC hadde et klart politisk budskap. Samtidig med at FARC ble etablert som en gerilja på landsbygda i 1964, etablerte flere bygeriljaer seg med samme formål, omfordeling av rikdom og bekjempelse av fattigdom. Geriljaene utgjorde en trussel mot kolumbianske myndigheter som tradisjonelt har representert eliten i Colombia. Myndighetene forsøkte å bekjempe geriljaen dels gjennom hæren og senere gjennom mobilisering av paramilitære grupper. Fremveksten av en narkotikaindustri på 1970-tallet skjerpet konfliktnivå. Narkotikaindustrien ble en vesentlig maktfaktor med tilgang til raske penger og kontroll over landområder, infrastruktur og næringsliv. Den giftige blandingen av borgerkrig, astronomiske narkoinntekter og korrupte politikere fikk fatale konsekvenser for menneskerettighetene. Resultatet ble en eskalerende draps- og voldsspiral, der fattige småbønder måtte betale prisen. Colombia har i dag rundt 8 millioner internflyktninger, fordrevet fra sine hjem. Hva så skjedde etter fredsavtalen i 2016? Fredsavtalen førte til en umiddelbar nedgang i konflikt og politisk motivert vold. Men etter 2017 og fram til i dag har konfliktnivået eskalert igjen, og over 1000 sosiale ledere og menneskerettighetsaktivister har blitt drept, ifølge tall fra den kolumbianske tenketanken Indepaz. I tillegg rapporteres det om drap på mer enn 200 tidligere FARC-soldater. Hvem står bak drapen, og hvorfor har ikke fredsavtalen skapt fred? Etter at FARC forsvant som en organisert enhet, oppstod et maktvakuum som myndighetene aldri har klart å fylle. Nye irregulære væpnede grupper fylte tomrommet og erstattet FARC i de områdene der de tidligere regjerte. De kjemper om kontrollen over tre ressurser, narkotika, illegal gullgruvedrift og illegal skogshogst. Denne økonomien har ekspandert etter at FARC forlot områdene, og de nye gruppene rivaliserer med hverandre om kontrollen. De fremstår mer og mer som rene kriminelle grupper hvor økonomisk vinning er målet. Sivile grupper motarbeider den illegale virksomheten til mange av de væpnede gruppene. De sosiale lederne er derfor spesielt utsatt for overgrep. Sosiale ledere er et vidt begrep. Her inngår miljøaktivister, kommunale ledere, urbefolkningsledere, landreformledere og fredsforkjempere. Urbefolkningen beskytter sine territorier, miljøaktivister beskytter miljøet og småbøndene beskytter sitt land. Colombia rangeres som det farligste landet å være miljøaktivist i, ifølge en rapport fra den internasjonale organisasjonen Global Witness fra juli 2020. 64 miljøaktivister ble drept i Colombia i 2019. Dette er det høyeste antallet drepte miljøaktivister som Global Witness noen gang har rapportert om fra et land. En annen forklaring på hvorfor sosiale ledere er en utsatt gruppe og mange har blitt drept, er at de sosiale lederne representerer organisasjoner som et alternativ for ungdom. Et sted å engasjere seg og bli fanget opp. Paramilitære grupper, geriljagrupper og rene kriminelle grupper konkurrerer om de samme ungdommene og ønsker å rekruttere dem til sin aktivitet. Hvis de unge engasjerer seg sosialt, er de vanskeligere å rekruttere til illegal virksomhet.
Covid-19 har gjort de unge ekstra sårbare for rekruttering til illegale grupper. Stengte skoler og arbeidsløshet har ført til økt rekruttering. Vil du lese mer om situasjonen i Colombia, så gå inn på Landdatabasen eller Landinfos nettsider.